Black the Beast. Jeg heter Kamer Chaka, er 15 år gammel, kommer fra Brandbu og er fotballpro. Jeg har sett han en del ganger, og det er en veldig spennende spiller med internasjonale ferdigheter. Hvordan var dette her? Det var fantastisk. Første kampen så tapte vi, men vi spilte bedre enn dem. Men i dag viste vi at vi var bedre enn dem. Det er bra dager. Ja, det er bra. Veldig bra dager. Don't give up the game.